Men vi får på rettpunkt. Jeg begynner. Ole Martin. Ja. Velkommen. Mange takk. Atter en gang. Forrige gang var i mars dette året. Da skulle du holde... da hadde vi akkurat fått vite at Norge skulle holde AGF på Lillestrøm. Du var på årsmøtet vårt i Arsenal Norge og fortalte om planleggingen. Nå har AGF vært, og nå er vi spent på, vet du. Ble det sånn som forventet? Og hva er det som skjer videre? Du har tiden og stunden til å fortelle oss, opplyse oss, så godt vi kan, og så kommer vi til å stille de spørsmålene som du ikke venter etterpå. Ja. Ja. Ja, men det er bra. Tusen takk. Tusen takk for at du inviterer meg igjen. Det er jo veldig hyggelig. Det er jo ikke alltid man blir invitert igjen tilbake. Men jeg er altså Ole Martin Martinsen, fagdirektør i Utenriksdepartementet, og jobber med koordinering av ny teknologi i utenriks- og utviklingspolitikken. Og det er jo samordnet da all norsk aktivitet på sivil side har med teknologi å gjøre. Og så skal vi se her skal jeg si litt i dag, fortsette egentlig litt fra den sesjonen som vi hadde i mars med IGF. Nå var jeg ikke sikker på hvor mye man har her sånn, så litt kontekst på hva IGF er og hvor det er hen, det kan vi gjøre kort og kjapt. Men litt om den historien om hvordan IGF kom til Norge. Hva som, altså gi det litt sånn politisk kontekst fra UD egentlig, hva som har påvirket de konfliktene og det som var i IGF og prosessene rundt, og hvordan det gikk på Lillestrøm, og hvordan det har gått etterpå. Nå kan jo denne forsamlingen her mye om IGF går ut fra, men allikevel i tilfelle dette her skulle bli filmet og lagt ut i andre medier. IGF er jo da altså denne Internet Governance Forum, et fora for multi-stakeholder dialog om forvaltning av internett. Og ble opprettet, har mandatet sitt fra denne VESIS-prosessen. World Information Society, ja. Det var så liten her sånn. Ja. Og konteksten er jo at nå i 2025 så skal dette VESIS-mandatet til IGF oppå reforhandles, eller det skal vedtas igjen. Jeg kommer tilbake til det. IGF da, så vil jeg si det vi sa der, så tok jeg med dette, siden dette er fra siden deres, hvor dere omtaler også forklarer Internet Governance Forum. Jeg var også, det har jeg ikke nevnt, jeg var også så heldig å bli co-chair for denne MAG-en, den Multi-Stakeholder Advisory Group. Vertslandet har en sånn rolle som co-lederrolle der sånn, som skal på en måte representere vertslandet inn i denne styringsgruppen for IGF. I og med at dette er et multi-stakeholder-forum, så er jo dette en advisory group, også et rådgivende gruppe, som setter sammen ny gruppe, ja, det er litt sånn forskjellig hvor lengden på dette er sånn. Det er, for sagt det, multi-stakeholder-modellen er jo ganske spennende å jobbe med, og vanskelig. For det er jo en sånn konsensusbasert type arbeid. Og når du har en sånn multi-stakeholder advisory group, en rådgivende gruppe med 50 mennesker fra hele verden som skal sitte på Teams og bli enige om ting, så er det fascinerende arbeid. Og det er noe av det som det er jo det som er fundamentet for IGF og denne internettforvaltningen, altså at du sitter 50 stykker eller enda flere da, som representerer enda flere, og blir enige om ting. Men det er jo fryktelig vanskelig. Men jeg var med der også. Og så har du da denne VESIS-prosessen, og VESIS pluss 20 som det er snakk om, det er VESIS-prosessen som da var i 2003, 2005, og nå 20 år etterpå skal opp til revisjon i
FN. De forhandlingene de har pågått nå i løpet av hele året. Første forslaget, revisjon 0, kom vel rett etter IGF. Og så har vi hatt første forhandlingsrunde i FN har vært nå i de siste 14 dagene, så nå foreligger revisjon 1, og som man også har gått gjennom. Og så skal jeg gå over og fortelle litt mer om hvordan den prosessen men der jo altså da, den prosessen jo da altså mandatet til IGF, skal vi fortsette med dette eller ikke? Og den grunnleggende konflikten som ligger på IGF der sånn, dette multistakeholder eller multilaterale sporet. Om vi skal ha et styrt internett med hvert land for seg selv, eller i FN-systemet, eller denne da multistakeholder-sporet. FN-systemet kan jo i utgangspunktet tilforlatelig være en god måte å gjøre det på. Utfordringen der at her, man har jo en overvekt av stater som vil noe annet enn mindretallet. Altså der ville det være en større kompromisser og en mindre det ville vært mye mer styring av internett hvis vi hadde fått i en sånt FN-spor, i tillegg til at du får en sånn byråkratisering rundt det som ganske tung. Så det den grunnleggende konflikten, og den der nå også i 2025, når vi snakker om dette. Den ble løst da i 2005, men der igjen nå, og igjen det da, ikke sant, de samme landene som ønsker å dytte her inn i FN-sporet. Russland var jo den store talsmannen for dette her sånn, og kom i våres for de første sånn innspillene til VESIS-prosessen, så hadde de det nye innspillet om å opprette et nytt organ og flytte det ut av den multistakeholder-tråden. Ja, jeg skal ikke røpe hvordan alt dette kom. Og så har du da hvorfor i all verden klarte, og hvordan klarte Norge å rote seg inn i IGF. Og her det jo derfor å gi litt kontekst på det, for dette jo, jeg skal ikke gå gjennom alle sånne, men dette noe jeg tenker dere interessert i. Men liksom, Norge hadde jo, Nikolai Astrup var første digitaliseringsminister i Kommunal- og moderniseringsdepartementet. Da ble det moderniseringsdepartementet, så da var det modernisering vi drev med. Han ble jo rykket opp da, til kommunalminister. Og så kom Linda Hofstad Helleland inn som distrikts- og digitaliseringsminister. Og det jo, forteller jo litt om hvordan denne teknologi i Norge, politiske Norge, prioritert. Distrikts- og digitaliseringsminister. Men altså, det jo løfter jo litt. Og da var det fortsatt kommunal. Og så droppet vi digitaliseringsministre i det hele tatt. Og vi hadde da noen år hvor vi bare hadde et kommunal- og distriktsdepartement. Det et spørsmål fra salen? Ja, det vel mer at jeg kan være litt stygg på deg. Ja. Men jeg synes jo kanskje vi burde lagt til at Fornyingsdepartementet eksisterte frem til 2013, så for jeg ikke får øke laget, så det døde jo det før da. Ja, nei, altså vi kan drive med departementer lenge, og det en lang historie, men akkurat i den perioden her sånn, så det jo en diskusjon da, om, ikke sant, en politisk diskusjon, en partidiskusjon, om hvor viktig digitalisering, hvor viktig teknologi i Norge, det noe vi trenger å ha et departement for, et fagdepartement for. Og så oppretter man jo til slutt da, altså så har vi Bjørn Arild Gram og ikke Gram, men Gram, og Sigbjørn Gjelsvik, kommunale distriktsministre begge to, og da de drev og ponglet det litt og liksom frem og tilbake der sånn, men det var da i IGF 2022 i Addis Abeba, Etiopia, hvor da var det Sigbjørn Gjelsvik som var kommunal- og distriktsminister, og vi da, det var det første IGF-en som både UD, da var jo ikke noe digitaliseringsdepartement, men altså Kommunal- og distriktsdepartementet var på sammen siden 2005 eller noe sånt, vil jeg tippe, altså at vi må så langt tilbake i tid, før de norske departementene var der. Og der nede så var det, og det hadde hatt noen andre runder med dette her også før det, men der nede var det ganske mye trykk på at hvem arrangerer IGF i 2025? Det ble spurt om det mye, og det var mange som gikk rundt og snakket om dette, og det jo selvfølgelig å arrangere IGF koster masse penger. Det ikke gratis å gjøre sånn. Norge brukte jo 120 millioner eller noe sånt på å arrangere IGF. Det ikke noe du gjør av ingenting. Du må ha interesse. IGF har en ganske sånn dalende status.
Det er ikke noe prestisjearrangement i utgangspunktet. Det er ikke lett å få store, altså få Guterres eller Macron eller noe sånt til å komme dit. Og det var vanskelig å få noen land til å engasjere seg i det, og det var jobbet mye med det. Og så du at det var ikke avtalt da, men du så at de som var kandidater, altså Russland hadde jo allerede tilbudt seg å være kandidat for IGF. Det gjorde de i 2020-2021, tror jeg allerede de var på plass der. Og det var jo fordi at de visste at 2025 så det Vesis-prosessen, dette det viktige. De ville ikke ha 2023 eller 2024 eller 2022, de ville ha 2025. De hadde gått langt ut der. Så når vi kom tilbake fra Addis Abeba, så var det en diskusjon rundt det der, og det var altså et sånn teknologisk trykk, henvendelser fra utlandet, om at kan ikke dere gjøre dette her sånn. Og i den tråden her sånn, altså Sigbjørn Gjelsvik og sånn, dette ikke noe, Norge var ikke en veldig et synlig land på den arenaen der sånn, før det, altså på et sånn politisk nivå. Vi har vært det på det tekniske nivået og sånn, men man må skille litt der sånn, men det som det regulative da, som for så vidt kommunale departementet, og det som det politiske eller utenrikspolitiske og sånt. Ja. De sendte inn en søknad i våren 2023, ble besluttet at Norge skulle tilby seg. Da tror jeg nok at man skal være ærlig på at vi ikke helt visste hva vi gjorde. At det var noe mer, større arrangement enn det vi så for oss. Både sånn arrangementsmessig og kostnadsmessig. Og så gikk det jo da, det var jo utfordringen, helt til november 2024, før det ble besluttet at Norge fikk det. Og i mellomtiden så får vi jo en digitaliseringsminister da, og et digitaliseringsdepartement. Og så ble det jo gjennomført. Og det som jo når vi gjorde dette her sånn, så tenkte man ikke så mye på det. Det kom jo litt sånn seilende inn etter hvert, at 8. september 2025 så skulle det være valg i Norge. Det betyr at det kunne være en ny regjering etterpå. Og vi kunne ikke si at vi skulle arrangere IGF på vegne av en ny regjering i november 2025. Altså det det vanskelig å få politikere til å forplikte en annen for å bruke så mye penger. Derfor måtte vi flytte det før valget. Og så har jo Stortinget sommerferie, og de skal drive valgkamp og alt mulig sånn, så juni var den seneste datoen vi klarte å komme fram til. Og da ble jo dette besluttet november 2024, så vi hadde fryktelig kort tid på å få opp et prosjekt. Altså, vi dro på juleferie alle sammen og sånn, så alt ble borte, men det gikk veldig fort. For det jo 6 måneder, i motsetning til 12. Vi booket inn 3500 hotellrom i Oslo og Lillestrøm sommeren 2024. Og det var ganske tøft å sitte og holde på gjennom hele høsten der sånn, og så få det sånn kanselleringsgebyr som bare, nå det 1 million, nå det, ja. Men det gikk nå det der. Så der var vi, det utgangspunktet. Vi arrangerte, forpliktet oss til det, fått det til, og fått opp en digitaliseringsminister, fått opp et struktur på det. Vi har en organisering med UD og DFD og NFD og Kulturdepartementet, som fungerer og som skal gjøre det. Og så har du den konteksten. Vår intensjon for å gå inn der sånn jo beholde multistakeholder-tilnærmingen til internett, åpent fritt internett. Det jo det som det hovedpoenget. Og selvfølgelig altså formidle norske verdier og sånn, de mer sånn utenrikspolitiske perspektivene. Men så skjer det andre ting i verden, for så vidt siden den 2022, og siden vi fikk dette her, eller altså i hvert fall, som påvirker. Jeg skal fortelle litt om det, altså hvordan resultatet av dette blitt også, men også hvordan disse trendene har påvirket det. Ukraina, når Russland går inn i Ukraina i februar 2022, så tar det litt luften fra Russland på andre politikkområder, og for så vidt også Russlands rolle i internasjonal politikk. Og også selvfølgelig denne boykotten av Russland gjør også at dette synker litt, sånn at når vi selv om vi nå ba om å få IGF etter dette, Russland var fortsatt kandidat
Selv om det var boykottet og det ikke var lov å fly til Russland, ikke sant, så var det fortsatt en kandidat. Men dette stopper litt av det der momentet Russland har hatt på dette området mot Vesis på 20. Og så, i januar 2025, så kommer jo Trump, blir valgt. Eller altså han ble valgt tidligere, men da blir han innsatt med denne American First-agenda. I forhold til den internettpolitikken og denne konflikten som vi satt med, så har det ganske stor betydning. Det jo en dreining på veldig mange områder som blir innført den våren der sånn. Dette tilbaketrekningene fra FN, og hvor du kutter jo grunnfinansieringen til FN med enorme beløp, og du kutter alle mulige andre steder også. Og du har også en holdning gjennomfører denne American First-holdningen, og dette kommer gradvis utover, hvor USA har mindre tro på multi-stakeholder-tilnærminger, men også multilaterale avtaler. Trekker seg ut fra FN mer eller mindre, ikke sant, operativt. Og går imot likestilling, går imot bærekraftsmål, går imot klimainitiativ. Dette skjer jo da våren 2025, og indikerer at denne Vesis pluss 20-prosessen kommer til å bli annerledes i hvert fall, at teknologidiskusjonen fremover blir annerledes, for her skjer det store omveltninger. Og så får du jo, tidligere så har du liksom hatt ChatGPT og AI som kommer for fullt, og den har man jo hatt også en relativt ålreit konsensus på at vi skal regulere og ha kontroll på. Det noen krangling mellom EU og USA om regulering og restriksjoner. Trump 2.0 fra januar 2025 jo en total dreining av kursen på det området også. Og hvor han altså mer eller mindre umiddelbart fra han går inn i kontoret stryker alle disse her kontrollregimene som de har på kunstig intelligens i USA, som de opparbeidet det siste året. Og har denne innovasjon for enhver pris, tilnærmingen til det. Og det tror jeg, det mars 2025, AI-summiten, det var mars, ja. Så kommer jo J.D. Vance, dette jo en tale som alle som interessert i teknologiforvaltning bør gå inn og høre på. Vi har fått en digitaliseringsminister, J.D. Vance drar til Paris på AI-summiten og snakker der sånn, og snakker som en amerikaner. Altså, han god, det. Han god på å snakke om dette her sånn, og kjører denne America First-biten, og tegner opp hele dette politikken. Det noen sitater her sånn, men altså vi skal altså America the gold standard og we ensure the most powerful AI systems are built in the US. Og ikke minst denne her sånn, just because we're a leader doesn't mean we want to go alone. Altså det en sånn passiv aggressivitet i den politikken der sånn, som så tydelig i den talen, og som blir tatt imot, og som ikke det ikke noe undertekst, for å si det sånn. Og i bunnen av alt dette her sånn, det han sier ikke der, det kommer senere frem, etter hvert som dette AI-kappløpet kommer, så det jo denne at, ikke sant, at det landet med den beste AI-en, beste AI, vinner den neste krigen. Det jo det som de ligger på bunnen der sånn. Dette har betydning for prioriteringene. Skal vi se, ja, det jo ikke noe mer her. Nei, dette har betydning for prioriteringene, fordi dette her betyr at denne AI-fokuset tar lufta ut av mye av internettdiskusjonene. Diskusjonen om EU-regulering, om konflikten mellom innovasjon, og også disse i FN-systemet så får du også en sånn parade av AI-resolusjoner. Og det en større, altså politisk blir det mye større fokus på forvaltning av kunstig intelligens enn på forvaltning av internett.
Og også altså det blir rett og slett mindre prioritet på det. Så de tingene der som skjer i forkant av IGF på Lillestrøm. Og så kjører vi da Lillestrøm-showet. Og der hadde vi som mål på denne IGF, det går an å gå inn på siden der sånn, det ligger masse fine videofilmer og sånt. Der var det jo et mål, det ene målet der som var jo å revitalisere IGF, altså vise fram IGF som noe modent og fungerende og en litt mer glansa utgave. Så det ble strippet ned med sesjoner. Vi gjorde sånne tiltak som dette her med hodetelefoner og gjorde det litt moderne. Vi sørget for at lokalene var strøkne, at all den der logistikken og alt sammen skulle være smertefritt. God mat, masse prateplass, god tid. Altså, mange av disse her sånn har veldig masse sånn parallelle greier, sånn at du kolliderer hele tiden. Du kommer aldri, det er alltid noe som skjedde du skulle vært med på. Her var det mye bedre tid. Det er relativt ålreit oppmøte fra sånn statlige, relativt ålreit oppmøte fra overhoder. Men i hvert fall revitalisere var en måte, det fikk vi til, det mener jeg absolutt vi hadde. Det andre målet vi hadde var jo å fremme Norge som en teknologinasjon, vise frem at Norge var framme i skoene på dette her sånn, og på dette området her sånn, så er jo ikke det noe du nødvendigvis kommer i avisen på, men at Norge tok på seg å gjøre dette her sånn, det ble absolutt sett internasjonalt, ikke sant? Uten at du får noe blomster hjem. Men dette er noe som man fikk veldig kreditt på, og som får anerkjennelse at Norge gjorde dette her sånn. Så Norge som teknologinasjon, absolutt. Og så var jo et av målene her sånn, at VESIS pluss 20 skulle konkludere med å videreføre IGF. Det er et uttatt mål for Norge med å arrangere det der. Ja. FN, i lys av Trump og dårlige inntekter og sånn, FN har jo hatt en tendens til å vokse. Hver gang det er et nytt problem, så lager de en ny organisasjon eller noe sånt. Det må jo ikke filme at jeg sier dette her, men dette er helt min private mening. Men det er en utfordring med at FN øker, ikke sant? Budsjettene øker, og det må strammes inn. Og det har FN begynt å jobbe med. Trump 2.0, det som skjer der sånn, det gir jo et spark på den prosessen, det er noe voldsomt. Ikke sant? Det er umulig å fortsette med den tilnærmingen som man er nødt til å konsolidere, du er nødt til å strippe, du er nødt til å samle, så den blir skalert opp enda mer. Guterres har vært på dette hele tiden, men dette er jo noe helt annet. Og det er jo noe helt annet fordi at det handler ikke bare om økonomi, det handler også om å beholde hele dette multilaterale samarbeidet som FN er, for det er jo hele det som er trua med det. Så det som skjer på IGF er at under IGF at det er en veldig unison FN-støtte til IGF. Og det er noe som i utgangspunktet ikke nødvendigvis var signalisert, ikke sant? I FN-systemet så har det vært ikke rivalisering, men altså du har på samme måte som med all tilnærming teknologi, det var ganske sånn spredt mandater på teknologi. Noen driver med menneskerettigheter, og noen driver med kunstig intelligens, og noen driver med etikk, og så er det relativt overlappende, spredd utover. Og det har gjort at de prosessene vi har hatt på teknologi som går i FN, kan bli litt sånn kniving. Hvem er det som skal få denne oppgaven her, sånn? Hvem skal sitte med det? Men under IGF på Lillestrøm, og det er under IGF på Lillestrøm, det er ikke 14 dager tidligere i Genève eller noe sånt, det var der. Så samles man på en helt annen måte, og det har skjedd en endring i FN-systemet, det er sagt ting og det er gjort ting som sier at nå må vi må stramme opp. Så det er signalet under IGF der sånn også, på forskjellige måter. Og vi har jo også det, det ser vi også for så vidt under den hele konferansen på IGF der, altså når vi lagde dette, at du skulle ha masse samtaler, du skulle ha mulighet til å møte, du skal gjøre alt dette her sånn, og samle hele dette miljøet der oppe, og plassere det, og dette var jo en sånn tilfeldighet og en genistrek.
plassere IGF i juni i stedet for i november-desember, når VESIS-prosessen i november-desember, altså beslutningen skal være der, forhandlingen skjer om høsten, plasserer vi IGF i juni. Og det gjør at du får det møtepunktet før hele den diskusjonen sånn, og innspill til prosessen, men også en sånn samordning, fordi at dette den reelle multistakeholder-fora, hvor man kan snakke sammen på denne måten. Og vi fasiliterte at det skjedde i juni, som har påvirket hele den prosessen videre, så at vi fikk... Et veldig kort spørsmål, fordi IGF har jo vanligvis ikke noe besluttende myndighet. Det en rådførende skal vi si, arbeidsplass. Ja, best practice-anbefalinger. Det du nå signaliserer var at det på en eller annen måte ble besluttet noe som var, eller var det bare en enighet som man forpliktet seg litt i anførselstegn til å følge videre i den diskusjonen og den beslutningen som vil komme i New York nå i desember? Nei, altså det ene jo FN-systemet, det jo helt uavhengig av hva som skjer på IGF. På IGF det masse motsetninger i VESIS fortsatt, og folk uenige, og det skal ikke være AI her, og det skal ikke være internett her, så det fortsetter. Men det veldig mye, og jeg som har fulgt det nå en stund i årene før, så det veldig mye usikkerhet, da, fordi at denne samtalen om hvor går dette nå, hva blir diskusjonen på det neste VESIS, den veldig, altså det noen som møtes i Genève og snakker sammen, det jo en eller annen gruppe som har snakket sammen om internettforvaltning på en sånn annen fora, det et nasjonalt IGF som har snakket, det veldig mye sånn spredde diskusjoner og samtaler, og IGF samlingspunktet. Og når vi kom dit nå, og vi hadde de tydelige panelsamtalene, og du hadde FNs tech-envoy satt der og sa det han sa, at når alle disse kom inn og gjorde det, så ble det rett og slett en forståelse av at dette her kanskje ikke så vanskelig som man trodde det kom til å bli da. Jeg vet ikke om enigheten ble oppnådd der sånn, men jeg tror at totaliteten, altså med de andre faktorene jeg pekte på, og at fora på en måte pekte den retningen, altså styrte folk i den retningen, gjorde at det dempet en diskusjon som lå der. Han opplevde at dette var noe, for jeg tror også det var det at vi lagde altså et godt arrangement, da. Du skjønte at dette her var noe som var liv laget. Så det kom ikke noen beslutning ut av det der sånn, men det kom for eksempel var jo at disse fasilitatorene lagde jo denne multistakeholder, nei, hva det de kalte det for noe? De lagde en egen gruppe av MAG-medlemmer som skulle komme med råd inn i VESIS-prosessen, eller inn i deres arbeid, da, i denne fasilitatoren som jobber med det. Og som jo en sånn, ok, men da har det miljøet en direkte kanal inn hit. Vi blir lyttet til, og vi blir sett. Så det var veldig, altså det roet seg mye av de diskusjonene etter det der sånn. Og det andre som forstått skjedde, ikke sant, hva skjedde i Russland? Russland var nesten ikke til stede på IGF. De arrangerte, når de ikke fikk IGF, et alternativt forum, 5.–6. Global Digital Forum, som hadde 10 000 deltagere og sånt. Og der var også ITU og FN. Men det ingen som har, ikke så veldig mye, det ikke kommet noen innspill til de andre prosessene fra dette, men det var på FNs tilnærming. Ok, så hva kom ut der? Så det det jeg tenkte jeg skulle si, sånn det vi ser prosessen, hva som skjedde frem til der. Og så har vi nå da hatt den BESIS-prosessen, der har forhandlingene begynt. Nei, vi klarer alle datoer, men vi har 2 runder med forhandlinger på de utkastene som har vært. Første utkastet var veldig, veldig stort. Kom det et som var litt mindre. Det nå 6 hovedkonfliktlinjer igjen. Og det ene unilateral coercive measures, så dette for så vidt, dette noe som G77, da, som en samling av afrikanske land og Russland, så vi har
disse sanksjonene. Og dette et forsøk på å få cyberpolitikk, egentlig sikkerhetspolitikk, inn i dette WSIS-dokumentet. Dette jo noe som man gjør hele tiden i alle disse sivile sidedokumentene. Så prøver man også å få inn små uttalelser om dette sånn, for å justere kursen. Her USA og EU og liksom uenige. Da står det konfliktnivået høyt her sånn, det for så vidt riktig. Men det høyt fordi at man ikke vil at dette skal inn i WSIS. Så det ikke noen kompromissmuligheter her sånn. Så det ikke noe sånn problematisk høyt. Fordi det vil løse seg. Og så har du den styringsmodellen for internett, og den har gått overraskende bra. Nå må jeg innrømme at jeg brukte noe sånn AI-greier, jeg leste gjennom all denne teksten her for å kvalitetssikre den på de ordlydene, for jeg måtte få begrense dokumentet. Men altså, det noen forsøk på å få inn da, dette om digital suverenitet på internett. Men det formulert, så jeg tok ikke med de setningene, men det mer på at det som at nå hadde land har nærmest ingen innflytelse i multistakeholder-fora eller noe sånt. Og det jo setninger som ikke vil overleve prosessen. Så her også konfliktnivået høyt i og med at vi uenige. Men her det forventet egentlig at dette bare vil løse seg. Altså fordi det ingen direkte, det ikke en stor front som går imot IGF. Ikke sant? Det ikke en front som går imot etableringen av IGF som en permanent struktur. Det står i WSIS pluss 20 nå, med fast finansiering. Det står i WSIS pluss 20. Revisjon, eller det som står der nå. Så det ingen... dette ikke komplisert å komme seg videre på det, rett og slett. Sånn som det blir opprettet. Det kan snu selvfølgelig, men det der vi nå. Nå det, for å si det, den prosessen der sånn nå den, når man forhandler på det dokumentet 2 ganger, og de konfliktene som står igjen, det nå da de partene som fronter de, bedt om å gå i egen dialog på. Så nå møtes USA og Russland og disse andre gruppene og prøver å bli enige om formuleringer som de kan leve med. Nå det ikke store plenumsforhandlinger før tidlig i desember. Så her har man egentlig forventet at dette vil også kunne løse seg. Finansiering, dette jo det som i WSI, som for så vidt et tema under IGF også, men dette handler jo om deling av teknologi, og ønske om at teknologi skal komme alle til gode. Og så har du da noen forslag om at det skal komme nye strukturer for å gjøre det. Det man jo da USA og EU-land imot. Og så det selvfølgelig også her USA lite interessert i å dele teknologi på denne måten. Litt med den forrige ferden. Jeg lurte litt på... Det jo et visst skille mellom det du sier med forsvars- og utenrikspolitikken her, og det Norge faktisk gjennomfører i Norge. Det jo litt stygt å sette deg på testing på det, men jeg diplomat, så bare, ja. Hvordan Norge bidrar jo selv til å bygge ned interoperabiliteten på nettet. Veldig bra det dere går inn for, men det skilter mellom hva man gjør i ferdig på hva man argumenterer for i systemet. Ja. Hva kan man si om det? Nei, altså det ene regulerende myndighet, og det andre utenrikspolitisk. Dette prinsippet, hvordan man gjennomfører det må vi overlate til de som politikkansvarlige, som DFD på det området. Men prinsippet et fritt, åpent og trygt internett. Og den
Og kan jeg si, det er mange, det er rom for mange nyanser under den definisjonen andre steder også. Så